Hamsun kan ikke fordra journalister. Han flykter så snart som han tror de er nær. Han gjemmer seg godt så de sporene mister. Man spør, har de sett en mann med lorgnett, med strittende knebel og stripet sjakett? Har i setten Hamsun, nå Hamsun, nå Hamsun, nå har i setten Hamsun, her står vi i kø. Ikke er den i Lillesand, ikke i Tvedestrand, ikke er den verken på land eller sjø. Respekt for pressen og kom med adressen, nei, denne dikter Hamsun er pokkern til frø. De ville så gjerne ha gitt ham det kruse den gangen han fylte sin 70-årsdag. Men mesteren fantes jo ikke i huset, og sorgen var stor i syd og i nord. Forfatterforeningen hylte i kor. Har i setten Hamsun, nå Hamsun, nå Hamsun, nå har i setten Hamsun, nå det er no vi skal si. Tenk opp den styggen, han snudde oss ryggen, og tenk det fine sølvkruse vi ville gi. Han var for beskjeden, og ta siste gleden, det livets bilde spiller, han kunne sordin. Da fruen til Nørholm om kvelden skulle køye, da merket hun at himmelsengen stod tom. Hun sover alt og hun lette så nøye. Marie ble blek under sengen hun kjek. Til slutt hun til pika i kjøkkenet skrek. Har i setten Hamsun, nå Hamsun, nå Hamsun, nå har i setten Hamsun, så si hvor han er. Ikke er ni vedskure, ikke på stabbure, kanskje er ni segel på spy etter bær. Ta paraplyen og stikk bort i byen, spør konene ved vannposten om hvor han er.